Her, vær så god. Okay. Nå er vi venner, ikke slåss, gutter. Sånn. Kom, gutter! Så gikk Rødhette inn i skogen. Ohoi! Skal du ha mer fart? Mere! Fortere! Unnskyld. Du som er så flink, vet du at du har rett på høyere lønn hvis du tar fagarbeiderutdanning? Fagforbundet jobber for kompetanseheving og gir stipend til etter- og videreutdanning. Send SMS Fagforbundet medlem til 1980 og bli medlem du også.